Tusen takk, president. Jeg synes det er klokt at regjeringen ser på nå ulike alternativer for fritt skolevalg, der man prøver å håndtere de ulike hensynene. Høyres standpunkt har vært og er at skolen er til for elevene, ikke for fylkespolitikerne. Så når representanten Arnstad sier at svaret er fylkespolitikerne, ikke staten, så sier vi at svaret er elevene, ikke fylkespolitikerne. Og når Asphjell sier at fylker de bygger og driver videregående skolene, så er jeg enig i det, men det er elevene som går der. Og dette elevsynet ligger til bunn i denne diskusjonen. Årsaken jeg tok ordet var fordi at representanten Fagerås skrøt veldig mye av prosessen i Oslo. Og Oslo er kanskje en av de fylkene som har gått først nå med å vise at man er veldig opptatt av å diskutere hvordan man skal fordele elevene mellom skolene, litt mindre opptatt av hvordan man skal følge opp de skolene som har store og større utfordringer. Man har nå brukt flere millioner kroner for å legge frem et utvalg som la frem nylig en rapport, og den rapporten er jo et ganske stort prestisjenedlag for byrådet. For det første så har man da vurdert mange ulike teoretiske varianter av loddtrekning og kvotering, og så konkluderer man med at fritt skolevalg, til tross for sine svakheter, er den beste og mest rettferdige. Det eneste alternativet de ønsker å utrede nærmere, det er en progresjonsbasert modell. Det er da en inntaksmodell der 13 år gamle elever skal fordeles i ulike mestringskategorier, basert på hvor gode de er i 8. klasse. Så skal de konkurrere med de andre i sin mestringskategori om å løfte seg mest gjennom ungdomstrinnet. Det betyr at en elev som får 3 i 8. klasse og 4 i 10. får velge en skole foran en som har jobbet jevnt og trutt og fått 4 hele veien. President, årsaken at jeg nevner den opptaksmodellen er at det sier noe om at man bryter med sånn grunnleggende rettferdig og rimelighetsprinsipp for elevene. Det å stimulere til at elever skal gjøre det dårligst mulig i 8. klasse, for deretter å ha en enestående forbedring i 10. klasse, det er jo rett og slett å egentlig be om at elever skal prøve å lure systemet, og ikke jobbe hardt nok, eller prestere dårligere på de prøvene man har. Fritt skolevalg har sine utfordringer, men det er verdt å nevne at veldig mange av de som har fritt skolevalg har hatt en enorm forbedring i gjennomføring av videregående skole. Ta Finnmark har hatt en sterk økning, samtidig som de har hatt færre borteboere. Oslo har jo da hatt en økning fra 65% som gjennomfører til over 80%. Mange av de skolene som har størst utfordringer, de vi snakker om, så på en måte liksom de skolene der hvor ingen har lyst til å søke seg til, til og med de skolene klarer å løfte flere elever enn landsgjennomsnittet i mange steder. Så det må vi ha i bakhodet. Jeg mener at det er først og fremst elevene som bør ha større frihet til å bestemme, og så tror jeg vi kan finne en god modell for det. Og det er det jeg håper vi kan gjøre fremover.